gjøre litt sammen det er Adrian og Mathil. Vi er tilbake med en Fortnite-video. Ok, det er ikke bare Fortnite i dag. Vi skal ta en runde Fortnite fort. Prøv det. Lande tiltid. Og så går vi rett til Gangbeast. Og så... Ja. Skal vi spise frokost? Jeg har ikke spist frokost. Ok, jeg må bare... Ok, da går vi inn i Fortnite. Den ser bare skjermen. Ah, ja. Nå ser den meg. Men dere er ikke der, ja. Jeg gjør en challenge, tror jeg. Jeg ser ikke hvor jeg går engang. Dere, jeg har øynene lukket. Hvor går jeg? Jeg hører at jeg hopper. Ok, nå kan jeg åpne øynene nå. Vi er ikke i game. Ok, jeg åpner øynene. Der. Oi, hva er det? Jeg lander til til det, det sa jeg. Fordi da... Lava bak oss. Lava ingen bananas. Lava bak oss i en banana. Yes. Jeg må bare få det. Jeg tror vi lander lurt. 12 timer. Live vent. Den er vent om 12 timer. Jeg er banana. Vi har en liten pistol. Åh, nei, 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 nei. Så døde vi. Vi døde. Ok. Nja. Det er greit. Peace out. Ha det. Jeg var tullet. Ok, dere, nå ble jeg sur. Ok, vi går til et Gangbeast. Ja, tar vi Fortnite? Jeg flyr. Jeg flyr faktisk, jeg mener. Jeg følger. Beina mine er ikke engang på bakken. Men jeg sitter så vidt på noe. Ok, dere vet hva Gangbeast er. Du ser kanskje der, så ser du. For meg så ser det ut som dere ser feil vei. Ser dere feil vei? For jeg vet. Åh, nei. Dere, vent litt. Dere, nå skjer det noe. Dere, jeg så lei meg. For en video. Thumbs up on this video. You leave a like and subscribe. Comment down below, hashtag. Just comment down below something. Ok, dere, det der er en veldig rar figur. Så, jeg har laget tre figurer. Den. Og den, og... Nei, det var bare de to. Den og den. Det der liker jeg bare. Vi skal ta Versus. Og så Roof. Nei,
schedule random. Okay. Okay, jag gör så. Okej, klara, färdiga, gå. Och jag vet, nu vet jag. Må ikke du filme, for nå skal jeg dusje, Adrian. Jeg filmer der. Å nei, jeg ble tatt! Løp! Å nei, jeg føler ikke... Jeg kan ikke følge med på kamera. Ok, jeg beklager at det ikke snakker for meg. Men det er ikke sånn jeg er. Jeg snakker ikke når jeg filmer. Og spiller. Å nei. De der slår meg i svime, så dør jeg. Vent litt, dere. Pappa? Pappa? Hvor lå da øreproppene? Hvor lå da øreproppene? Øreproppene? Ok, dere. Nå snakker jeg med Hansa at Karen ble. Du må vente! Hansatt. Nei, ikke putt den der. Jeg filmer. Jeg filmer en video. Jeg filmer at jeg spiller Gangbis. Jeg er på YouTube. Hei dere. Jeg er tilbake. Dere brukte opp 4 minutter. Nei, 3 minutter av YouTube-karrieren. Eller YouTube-videoen. Ok, tulla da. Men jeg vil ikke snakke med dere. Dere kom. Åh, de døde. Åh, nei. Jeg går opp. Jeg må klatre. Åh, nei. Ok, dere. Vi står på en boks.
Jeg snakker til YouTube. Si fra når jeg snakker til dere. I'm ready, rocker. Det er ikke meg, fordi jeg lager en YouTube-video. Det kan ikke være meg, faktisk. Nei! Ja, de drepte seg selv. Hæ? Nei, de kan faktisk ikke det. Jeg spilte i stad noe annet. Nei, jeg spilte Fortnite i stad. Hei, nei. Du, jeg kjøpte det for penger. Og da forventer du at jeg ikke skal spille det? Men jeg velger hva jeg spiller. Dere gjør ikke det. Det er en ny event. Men det er en ny event nå. Det er en ny event nå. Som er live. Live event. Og vi tar de. Dere, vi tar de. Angry. Å nei, jeg dør. Å nei, jeg hopper. Å, dere, løp. Nei, jeg tar med oss. Hæ? Jo. Å, dere, jeg sitter fast. Å, jeg døde. Dere, peace og ha det.